En stor entreprenør har hovedtotalentreprisen og har engasjert Sweco til å gjøre en vurdering av fasadene. Og det er jo da min fagekspertise med mine mange år i bransjen. Bare hold inne, jeg skal se om det er mulig å se noe. Da går vi jo bare bortover her. På den ellers relativt fine fasaden så er det da en skade som jeg må gjøre min oppdragsgiver oppmerksom på. Og så har jeg åpnet opp sjekten, hentet opp den adressen som jeg har lagt inn og den fasadetegningen. Da skal jeg inn her, trykke på området og så kommer det opp et punkt. Store flak med avflasset maling, grunnet underliggende saltutfellinger. Sånn. Så bare si at her vil jeg ta et bilde. Bilde av selve skaden. Nå har jeg en glimrende huskeliste. Jeg trenger ikke mer enn det. Sånn. Og da er jeg ferdig. Trykker save. Og nå vil da punkt nummer 20 vise at i dette området så har jeg registrert denne skaden. Helt entydig. Rett inn på det punktet og den kommentaren. Veldig bra. Veldig bra. Sånn. Og så trykker jeg nærmest bare på generere en rapport, så er hele jobben ferdig.